Vålerenga hadde fått tillatelse til å servere øl i forbindelse med NM-finalen mot Storhamar. Og folk koste seg med det brune i ølteltet utenfor Jordal Amfi. Men inne på arenaen var det ishockey det dreide seg om. Rune Fjelstad nær ved å sende VIF i ledelsen etter 5 minutter. Storhamars største sjanse i første periode kom like etter, men Tom Erik Olsen klarer ikke å overliste Åke Liljebjørn. Johan Brummer kommer alene med keeper etter 10 minutter. Blir felt, får straffeslag, men klarer ikke å score, og stillingen er 0-0 ved pause. Men i andre periode var lagene mer effektive. Storhamar tar ledelsen ved Pål Jonsen etter 7 minutter, men så snur Vålerenga kampen etter mål av Barklund og Kjell Rikard Nygaard. Hjemmelaget går opp til 3-1 ved Morten Ask få minutter senere, før Joakim Andersson sørger for at det står 3-2 til VIF etter 2 perioder. Og gjestene brukte tydeligvis hvilen godt, for det blir 3-3 etter selvmål av Gjelstedt, før Snorre Hallem gir 4-3 til Storhamar halvveis ut i siste periode. Men Vålerenga ga ikke opp. Øystein Olsen sørger for at det står 4-4 ved full tid. Og akkurat nå spilles det sudden death, som vi ser her på Jordal Amfi. Stillingen er fortsatt 4-4, og dette skal avgjøres altså ved at første skåring vinner. Og der tror jeg vi får forlate Jordal, og hvordan kampen ender, det får du vite i Kveldsnytt.